Nordbuss har forhandlere over hele landet, og de er på jakt etter seriøse, gode selskaper som også trenger en god merkevare. I dag skal vi se litt på folkene bak merkevaren om hvordan Nordbuss fungerer. Se her, ja! Mitt navn er da Birger Aspås. Jeg er da kjedeleder i Nordbuss-kjeden. Og som har da kontorer, eller forhandlere som vi liker å kalle dem, fra Kirkenes i nord til Kristiansand i sør. Hvordan blir man Nordbohus-forhandler? Jo, Nordbohus-forhandler, som oftest så tar vi kontakt med dem vi ønsker å ha som Nordbohus-forhandler. Men også noen gjør hendelser hit, men vi har noen strenge kriterier for å være Nordbohus-forhandler. Grunnen er at vi har en fantastisk sterk merkevare, som er vi skjermer for alt her vi trenger i verden. Hvis man blir Nordbohus-forhandler, hvilke fordeler skal man bli det? Jeg pleier å si at du har da 45 eksepsjonelle gode kollegaer her i Trondheim. Det er både arkitekter, det er ingeniører, det er markedsavdeling, det er økonomi, det er kvalitet. Ja. Og ikke minst så har vi også et eget innkjøpsselskap, som vi gjør det og drar felles innkjøp på vegne av våre forhandlere. Og klart det er bedre å forhandle på vegne av 53 kontra å forhandle på egne vegne. Altså det vi sitter på en, her i Trondheim så har vi en kompetansebedrift. Vi selger våre tjenester og tilbyr våre tjenester kun til våre forhandlere. Det Birger sier høres jo veldig lovende ut, men som den fagmannen jeg er så må jeg reise litt rundt for å høre med et par forhandlere om påstandene faktisk stemmer. Første stopp er Orkanger. Glassnekkeren er ute og prater med fagfolk, og det er deg, Pål, som er... Ja. Hva er det? Ja, jo, fagfolk, ja. Og senere i firma i hvert fall. Ja. Markedssjef i Vibo Entreprenør, ja. Så er jeg en lokal entreprenør her på Orkanger. Og kontor i Rindalen og Surndalen i tillegg. Ja. Så er jeg stolt Nordbohus-forhandler. Er det bra å være Nordbohus-forhandler? Ja, det er det absolutt. Mye av boligene som ser rundt oss her nå er noe ting som støtter oss mye på Nordbohus. Med prosjektering og bygging til det. Så det er det absolutt. Nordbohus har haft godt fornøyde kunder de siste årene. Og er noe av landets mest fornøyde kunder. Og det er noe som oss føler på å merke lokalt her også. Så det hjelper oss. Forspranget er at våre forhandlere er da også våre eiere. Så det er litt sånn omvendt i tankegangen når du skal snakke om kunder. Så at våre kunder er også våre eiere. Vibo er medeier i Nordbohus, ja. Og har vært det siden oppstarten. Da er nå forhandlerne med på å utvikle hvordan tjeneste Nordbohus skal tilby. Ja. Så at det hele tiden er tilpasset det behovet som også er da. Så bra. Velkommen til vakre Sotra. Her holder B telle til. De har vært Nordbohus-forhandler siden 1987. Og Per Erling, han styrer sjappa her, så vi tenkte å gå og prate litt med han og et par av kollegaene hans om hvordan de jobber her og hvordan det fungerer å være Nordbohus-forhandler. Hvilke fordeler er det å være Nordbohus-forhandler? Nei, spesielt så er vi på merkenavnet. Nordbohus er jo godt kjent blant huskjøperne, og når gjerne folk skal kjøpe seg et hus, så blir Nordbohus tatt med i beregningen, sånn at vi får forespørsler via Nordbohus og katalogutsendelser. Vi synes jo det er artig å se en råtomt stå der, gjerne med skog på, og til et nøkkelferdig bolig og få komme inn til kunden etterpå og se hvordan de har fått det. Men får dere mye tilbakemelding fra kunder etter at de har flyttet inn? Ja da, det gjør vi. Vi får mange gode tilbakemeldinger etterpå. Og det er jo det som driver oss i hverdagen også, og fornøyde kunder. Ellers hadde jo ikke vi fått bygd flere hus. Det er gjerne største investeringen som kunden gjør i livet. Og vi tenker at det er viktig å spille på tryggheten, kvaliteten, at de får det de ønsker seg og at de blir fornøyde når de flytter inn. Mister du noen? Vi har ikke mistet noen. I kjeden vår har vi en fantastisk stabilitet. Noen har jo vært med fra dag 1, som var i 1985. Når det ble stiftet som et andelslag en gang i tida. Når det gjelder på salgstall og igangsetting, som jeg liker å måle, ja, for det er jo det som gir omløp og igangsetninger, som vi stegger hvert år som har vært. Blir det flere og flere Nordbohus-forhandlere? Ja, det føler jeg. Det,
det er bra tjenester, og det kjører det fint å ha i ryggen. Når en holder på med prosjektet og det å holde på å bygge, da, så er det store fordeler med det. Og det er inntrykk til at det er jevnt tilsiv på. Ofte så kommer det bort i kundetilpassninger, det er en mulighet til å tilpasse dem. Da. Også er det Nordbohus arkitekter og tegnere, så kan tegne helt fra begynnelsen. Da. Så der er det mye muligheter med både det jeg ser i katalogen og det kunden ønsker selv. Kan ditt firma bli en Nordbohus-forhandler? Da er det bare å ta kontakt på nordbohus.no. Og jeg, som er glassnekkeren, jeg godkjenner Nordbohus.